at jeg ikke vil nettopp ta salsakurs. For vi var dritleit av land til Kjemsøen og så tenkte jeg, nå har vi lyst til å danse. Der såg jeg min alene. Ja. Ja. Er det Hilde Grønne Måltebakk? Ja, det var hyggelig. Ja, det var hyggelig. Det var hyggelig. Nei, vi er på seminar, det er min mann og min appeler på seminar. Så det, han er sivilingeniør da. Hvor da? Kutt! Nei, men gud, vi kan jo danse! Kom, er det greit å by opp han i den salsa her, er det? Ja, det... Møst og jeg hos en kjærkommen venninde her nede på Nedre Elvehavn og skal se på Torre på Sparre og denne deilige børre og kose oss med det. Og hva er det vi får se? Tre budeier som kommer inn. Mannlige budeier. Ja. Jeg sa det til Dutta, jeg ja. Tror det må være landsmøte hos transvestitten i Trondheim. Ja, ja. Hvordan har de kommet inn i dette? Og hvordan våger de å bryte inn i Torres program for å beføle Atnen Cederskjær? Jeg vet, jeg synes de skulle holde dem nede i Spjelkeylven, jeg. Er det ikke der de hører hjemme? Og hvordan har de kommet dem hit opp? Det er jo flyvestreik. Å nei, det kjære drosje. Ja, ja, for de hadde vel ikke kunnet svømme, for fra Sunnmøre så er det bare sånn. Plutselig er det ikke Molla fra Tidmannsgatet som sitter der oppe, tror du? Er det Molla? Ja, hun har saftfarvet overdel. Herlig, det er for deg at du har noen kjente i salongen. Ja, hva? Jeg trodde karnevalstiden var i februar, jeg. Ja, er den ikke det der nede i Sykkylven, da? Skjønner du rett fra dyreparken, eller? Jeg synes ikke de skal være så kjepphøye. Hvor har de skaffet denne tunikaen? Ute på Moa? Kan du oversette for meg? Hei, Torre, takk for sist. Så kos at de kunne være med. Nå skjønner jeg jo det at det var litt beklaget dere at de skulle dryke opp en krangel. Ja, det var vel ikke meningen at hun skulle komme fra Sunnmøre og gripe til seg Atnens hovedgjøst. Ta det med ro, Fletri. Du følte ham over det hele. Hva? Kan vi bevege oss oppå der, så skal vi prøve å få til en fredelig løsning på det. Å, der oppe på Golanhøyden, det er bedre, du. Ja, ja. Kan vi bare bli opp her, så skal vi prøve. Jeg er så glad at jeg tok av meg broddene. Her kan jeg få sitte her. Takk skal vi. Hvor kommer de fra? De er så kos på håret. Det var bare. Jeg setter meg her. Ja, setter deg. Jeg synes han ser litt utenlandsk ut, ja. Han er så mørk. Han er ganske fyrig. Er han fra det sunnmørske han også? Ja, ja, ja. Er det deres sjåfør? Tosenørsegg heter det, dette. Er det det de gjør, ja. Men Børre, jeg må spørre dem om en ting. Jeg har et bilde av dem her som jeg tror Torre Strømøy også har vist. Hvor de da følger opp med en busteholder og en kjole. Jeg må spørre dem rett ut. Er de kommet over den perioden nå? Det vet ikke jeg noe om. Nei, da. Jeg skal holde det litt åpent. Du, Fletcher, ja. Han kører bil, han her. Ja, han er jo taxisjåfør. Ja, vet jeg at min avdøde mann, han hadde en 46-modell Chrysler, han. Chrysler? Ja, det var det. Chrysler. Chrysler, ja. Ja. Hvor mange forgasser har de, da? Er det noen som har sluppet en femmer på deg? Du pleier da ikke å tale så meg. Ja, ja, ja. Er på fjernsynet nå, Dutta? Du er ikke vant til den slags. Ja, det er det du er. Hvor er det nå? Det er injeksjon, vet du. Vi må prøve å gi deg som er kommet helt fra Sunnmøre, bare for å beføle Atnens gjestemmelse. Nei, det går helt tilfeldig. Herlighet.
Tilfeldig? Jeg er sikker på at de visste han skulle komme, og så så de deres lille snitt. Hva må han med opp seminar, altså? Seminar. Men må jo si at, det var jo fantastisk å danse salsa. Ja, nei, jeg fikk ikke handreisen på det, men jeg synes det var helt fantastisk. Ja, nydelig. Men for å prøve å få roende litt, så det ikke blir den kranglingen mellom Møringa og Trøndere her. Nei, søte det, men jeg må bare få si fra i alle sverdige. Ja, men jeg synes kanskje at det ble litt ekkelt for Bure her. Så for å prøve å lansere en fredsløsning her, så foreslår jeg at vi gjør det sånn at vi tar en runde på hvem som kan si det hyggeligste og det fineste til Burre, og så har vi en hemmelig premie på slutten da, som er da lanseret da. Skal vi? Er det fint? Ja, du skal begynne da, så vi får stikningen. Jeg synes de er så snekse på håret, jeg synes. Du, hørte du? Skal jeg gjøre noe? Ja, hørte du spørsmålet? Ja, akkurat, ja. Nei, for meg så ser du som man kommer fra et møblert hjem. Ja. Ja, hvis ikke Leifer har... Jeg synes du er en helt grei alpinist. Ja. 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 Jeg synes de er en storartig idrettsmann, jeg. Og de er meget bedre på håret nå enn de var da de satte ut for. Takk. Ja. Jeg kan si det der, Bura, at da du vann gullmedalje, så tok sonen min Hans Robert, han da fikk lov i all gledesrusen å spraylakere katten på halen av Sveinpus. Så Sveinpus fikk røde halen, og den hatt siden han sette. Jeg tøller ikke hva hun sier det. Jeg forstår ikke hva hun sier det. Det gjorde inntrykk hos dere og Kjellø. Ja, men da tror jeg faktisk at jeg har truffet avgjørelsen om hvem som er vinneren her. Og premien, bare for å si det da, det er en natt med Bure. Og jeg må jo få lov til å... Nå håper jeg det da, at de som det vil bli bare en vinner her, at de andre ikke blir sur fordi de tar det fint. Nei, vi er sikkert sporty. Ja. Og da har jeg da funnet ut hvem som er vinneren, og det er ingen tvil i min sjel. Vinneren som da får en natt med Burre er Hildegunn. Strømmer, da må vi ha en rimelig kompensasjon. Ja. Jaha. Ja. Har de noe å foreslå? Skal vi se her da. Hva med en trøst? Herlig bil! Herlig bil, vi er ikke det!